og velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det dagsnytt. Yay! Ja, vi har jo i hvert fall noen ting å snakke om. Det er at det har kommet vår første CSGO-video, og den kom på mandag. Og vi kommer til å filme med CSGO. Ja, det gjør vi. Og blir ikke det gøy? Jo. Vi spiller CSGO ganske mye nå om dagen, så... Ja, da er det kult å spilt med noen av dere. Vi har jo spilt med noen av dere allerede. Men det blir jo noe nytt på videoene. Ja. Det kan Simen si noe om. Ja. Da-da. Liten Minecraft-figur. Liten creeper. Men ja, vi skal ikke si noe om det. Vi kommer til å lage en setup-video. Så da får dere se hvordan setup er blitt. Så ja, det kommer snart A Day in My Life. Det får dere glede dere til. Så... Ja, vi kommer liksom ta en Day in My Life for meg og en for Daniel, så det blir liksom to Day in My Life, en med Daniel og en med oss. Så. Det kommer snart kanskje ny setup-video da. Ja. Eller setup-video på kanalen min. Det kommer setup-video på hans kanal, så det må dere også ta sjekket. Dere har sikkert abonnert på hans kanal, det må dere gjøre med en gang. Han heter Daniel Spiller, så gjerne abonner på han. Står i beskrivelsen. Ja, det kommer til å gjøre det. Så helt nederst. Helt nederst. Og les hele først da. Ja. Så, ja, jeg tror egentlig ikke vi har så mye mer å snakke om. Og jo, det er en siste ting. Og det er at det kommer videoer hver dag nå på Dansimen. Fordi vi har en del videoer å legge ut, så vi har veldig lyst til å legge ut videoer hver dag på Dansimen. Så vi kommer til å gjøre det. Det blir veldig kult da. Ja, det blir det. Så det blir kult med videoer hver eneste dag, så ja. Jeg tror ikke vi har flere ting å si, så da tror jeg vi går til ukens shoutout. Ukens shoutout går til... It's Razer Official! Så ja, han kommer til å ligge i beskrivelsen. Han har 533 abonnenter akkurat nå, så ta og sjekk han ut. Han er veldig kul, synes i hvert fall jeg, og han synes det også. Men ja. Jo, da tror jeg vi sier ha det da. Så gjerne del vi med vennene. Gi en like, kommenter. Har ikke abonnert på Dan Simen, så kan gjerne gjøre det nå. Bli en del som så. Ha det!